kanske som någon dålig av den som droppar den när han byter ut. Er det Eiman som skal dømme? Yes, sir. Han må gå finne han, da. Så, Thank you.
No, it's because this is a bit old. And the dealers in IT just know we have to have these different tables at least. So it's just so we don't get practice on these tables. So whenever I play it on Добре. Grammy, yes, to Grammy. Da ber vi alle de som kom på tredje eller fjerde plass I puljespillet I guttetheten om å komme til sitt teater. De som kom på tredje eller fjerde plass I guttetheten og puljespillet, da kan dere komme til sitt teater.
avgjør sluttspillet i guttetretten. Johannes Lavnes Berge mot Derek Tang. Det er bord 5. Derek Tang, Johannes Lavnes Berge, bord 5. Mihaila Isic, Presto, mot Ulrik Kåsa fra Bergvik, det er bord 8. Mihaila og Ulrik, bord 8. Gutte 13, Daniel Rideng fra Oppegård, mot Mohamed Sahir fra Bergvik, det er bord 10. Daniel og Mohamed, bord 10. Guttetet Mila Ørgård mot Carlos Saviska Tingvold, bord 9. Mila og Carlos, bord 9.
Thank you.
Ja.
Brant. I never call nobody, but if you call me...